Hei alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny retro-lørdag med Syntastic Cassie her I dag. Det var egentlig veldig mange som var positive til retro-lørdag med The Sims 2. Jeg fikk for eksempel høre fra en som aldri har spilt The Sims 2. Det var egentlig veldig morsomt at til og med den personen så på episoden min. Det synes jeg bare var helt morsomt. Og så har jeg fått masse tips og triks og alt det her, som jeg hadde glemt, jeg ikke visste. Skal vi se, hallo, kjære deg, jeg, igjen, nå har jeg glemt å fjerne noen oppi der. My mistake, jeg, bla bla bla, ja, det hun der sigøynerdama, som kan, ja, det forsvant den. Men vi hilser på Johanne. Kanskje hun kan skaffe oss en date? Men da. Åh, kom igjen. Be om blind date. Jeg håper ikke det da fysisk en blind date. Da blir jeg litt irritert også. Men jeg tror ikke det går an I Sims-verden, så no worries. Den jeg går på date med skal være en mann. Vi har ikke så veldig mye penger å gi henne. Vi kan gi 4 millioner. Vi vel ikke bindet til den personen der. Ja, så, vel, vi får si det sånn du får det du betaler for. Og kom ikke si at jeg ikke advarte deg. Det han her? Eller det han der? Nei, det vel han her. Snakk, prat. Åh, oh, det går ikke så veldig bra. Sjekk ut sim. Åh, oh, hvorfor alle de folk her? Jeg vet hvorfor de her. Fordi jeg ikke har bedt om å gå enda. Men her kan vi være så snill bare få dem til å gå. Si ha det til... Hvis jeg sier ha det til alle, så forsvinner de sikkert han nå. Underhold. Snakk, prat. Åh, kan du... Si ha det til Tanja, si ha det til Chris. Si ha det til Gabriel. Åh, kan du... Åh, det et eller annet som skjer med den grafikken her. Vet du hva, jeg bare nødt til å få sjekket ut der og få vekk alle dere folka her. Så jeg bare pauser litt, og så kommer jeg snart tilbake. Nå fikk jeg egentlig akkurat opp en beskjed om at daten snart over, så ja, den gikk ikke noe sånn helt fantastisk, men ja. Den der flikker-skjermen, den ser ikke helt ut som at det ga seg. Ja, når jeg gjorde det som sto at jeg burde gjøre der, så ser det faktisk ikke ut som at det helt funket. Det ble faktisk verre enn noen gang, men det kan være på grunn av at hun I gåsa her, står og hopper... med hoppetau. Så simpelt ord, og jeg glemte hva det het. Skal vi se, hva det du vil gjøre? Underholde Jesper, altså... Ja, det her går ikke noe sånn fantastisk godt. Kan du... Ha det bra? Kan du bare gå? Ja, vi betalte 4 millioner for han, så hva kan vi forvente her egentlig? Ja, altså Perifer ødela jo masse ting her i forrige episode. Det blant søppelbøtta mi, og ja, og der ligger den lille. Ta snill mot. Ja, men kan ikke dere to gå nå? Jeg har bedt dere om å si ha det. Jag bort. Kan du dra? Hvorfor drar han ikke? Åh, Jesus. Jag vekk. Ja, fantastisk. Men det har vel ikke... Nei, det har du ikke. Det har ikke kommet noen nye jobber her. Resirkulerer den avisa der. Vet du, nå regner det ut her. Cool. Åh, det der skjermgreia ble egentlig bare verre enn noen gang, så jeg tror jeg bare nødt til å gjøre om den, altså. Jeg fikk egentlig bare beskjed om at jeg bare skulle gjøre om de skyggen her, at jeg bare skulle skru av dem, så skulle det gi seg. Men det gjorde det ikke.
Så jeg må prøve å finne ut litt mer av det. Men det blir ikke akkurat nå. Hvorfor kan ikke han være god? Før? Ok, han skal bare på do. Det greit. Vi kan kanskje prøve å rose Per før. Gi ros for å tisse i kattedoen. Og jeg må ikke glemme å ta kjernebilder. Så da tror jeg vi bare gjør det her nå. Det vel ikke... Jo, det faktisk tap mode i Sims 2? Det visste jeg faktisk ikke. Med samme kontroller som i 4. Sweet! Men det ikke samme muligheter på alt, da. Slik. Du må fortsette å lage mat. Altså, jeg spilte aldri noe særlig med dyr, så det er noe jeg synes har vært waste of money for meg, rett og slett. Fordi når Perifer i forrige episode herpa søppelkasserne, så hadde jeg kvittet meg med Perifer da. Jeg har ikke vært tålmodig med noen katter der i det hele tatt. I ros for å spise kjæledyrmat. Altså, jeg må bare prøve oppdragelse her, altså. Å, herregud, den der flikkerskjermen er jo helt grusom nå. Jeg skjønner ikke hva jeg gjorde. Jeg gjorde egentlig ingenting. Men vi klarer å komme oss gjennom en episode med det her, gjør vi ikke det? Nei! Nei! No! Kjeft på for å spise det fra tallerkenen. Asj. Kan du gjøre en til... Hvorfor går ikke han der? Åh. Vi får prøve en hund der sigøynerdama litt senere og betaler av litt mer. Men per nå så har han gitt meg en stalker. Så det er jo fint. Jeg tror hun kan gå og legge seg, så kanskje han går. Eller ikke. Seriously? Hva feil med deg, dude? Creepy var det nå. Altså, hva svarte problemet ditt? Nei! Kjeft på for å ødelegge møbler. Perifer. Perifer. Det her kan vi lære Perifer litt senere. Jeg skjønner ikke hvorfor det skjer hele tiden. Det er vel et gammel jeg gjør. Altså når jeg klikker på et eller annet, sånn at jeg da går over på Perifer. Å, herregud, hvor lenge er det da han skal bli? Og så vet du hva vi gjør? Åh, god, jeg orker ikke han er stalkeren her. Gå og snakk med han. Bli venner. Få han til å flytte inn. Og så dreper vi ham. Prat, prat. Talk, talk, talk. Livet ble hentet om en time. Ok. Ah, hvor den knappen? Ja, nå blir det egentlig basically hentet nå, så... Slik! Prøv for å kose seg med han her i dag. Oi. Oi! Han er en dårlig bil.
trenger ingen venner, men hun gjør det ikke så fantastisk bra på jobben. Hun var sånn midt på treet siden, cirka. Der kom posten. Men skal vi se. Fabrikken får inn en stor bestilling på sement fra et prestigetungt selskap. Sjefen forteller i livet at dette kan være den store muligheten firmaet trenger for å skaffe seg nye kunder for fremtiden. I livet blir bedt om å lage dobbelt så mye sement som normalt. Hun får en super idé om å bruke to mikser på en gang, noe som vil gjøre jobben unna på halvparten av tiden. Etter hvert som Olivia heller ingrediensene i mikseren, oppdager hun at skolissene hennes ikke har knyttet. Hun knytter skolissene, men dette gjør at hun glemmer hvor mye av ingrediensene hun allerede har helt i mikseren. Hva skal Olivia gjøre? Jeg kan ikke bare fortsette med den ladingen der. Ved slutten av blandeprosessen vil ikke sementen herdes, og det viser seg at den helt ubrukelig. Olivia greier ikke å produsere kvoten og får sparken fra jobben. Ja, det var ikke helt det jeg trodde at skulle skje. Filleren. Men har det kommet en ny avis i dag, eller? Det har det. Så får jeg bare prøve å finne en annen jobb. Åh. Er det regninger, eller? Ja, 56. Hvilke humør til deg, det skjønner jeg kjempegodt. Du skal få lov til å spise litt mat og hente rester. Jep. Du trenger å dusje. Du kan ta seg et skumba. Nei, seriøst? Altså, han fyren her er bare helt ute å kjøre. Kan jeg styre pørfyr og bare klore opp han her, eller? Det ville ha vært morsomt hvis jeg kunne ha gjort det. Og så må jeg på do. Hun får ikke lov til å gå på do på grunn av han blitalen når jeg der. Å, herregud. Jeg kan gå og spise litt mer mens da. Ja. Purfer. Kjøft på for å klatre på møbler. Ros for å være leken. Det er bra. Men hun må skikkelig på do. Og så er vi nødt til å få vekk han der også. Finn en jobb nå da. Har du bedre humør? Skjønner du ikke at jeg ikke er i humør, eller? Åh. Frekker av, vet du. Vi har ikke noen TV eller noe sånt nå. Nei. Sett vekk. Kan jeg leke med pørfer eller noe sånt nå? Ertekatten. Kaste lufta. Fingervrikking. Sånn. Er du bedre humør nå, eller? Ja, det ikke så veldig mye, altså. Nå, men hva skjer med deg? Kan ikke du snart pelle deg vekk? Eller så kommer du til å dø her. Altså, jeg lager seriøst et lite rom og sperrer han inne der, altså. Jeg tuller ikke. Nå er jeg så lei han der. Han har vært der nå i 2 dager. Men, ja, nå får ikke hun dra på jobb i morgen likevel. Det er egentlig litt søtt at katta ligger og sover i senga med. Så sulten, kan du ta og gjøre det. Og så hun her har seriøst fått seg... Du må ta bedre vare på. Nei, jeg har glemt å fylle på mat. Unnskyld, purrefyr. Finn en jobb nå, da.
Lagmatskatt. Nei. Politikk. Det var vel just du hadde lyst til å drive med. Men jeg tror vi bare er nødt til å ta den ene jobben her, mens. Vi trenger penger. Ta den der. Sånn. Nei. Jeg liv var fri I dag. Jeg vet ikke helt om det var hurra, men ta et skumbad. Der ble den ødelagt, så må vi stake opp den. Jeg har liksom lyst til å finne på et eller annet. Jeg har ikke lyst til å bare drive og gjøre de samme tingene her hele tiden. Men jeg husker på en måte ikke helt hva jeg kan gjøre I det spillet her. Altså, det så lenge siden jeg spilte det her. Altså, jeg prøvde meg I jula, som sagt. Da spilte jeg I mindre enn en time, sto det på Origin. Så jeg spilte vel kanskje sånn 15 minutter, kanskje, fordi jeg ikke skjønte noen ting. Hva det du prøver? Vi roser for å spise kjellermat, men hvorfor driver nå? Wow! Å, det var uvant lyd. Svar. Du der sigøyne dama? Hvorfor driver du å snakke med henne der? Oi, hva betyr det? Det tegnet der, hva betyr det? Betyr det at jeg ikke matcher med den fyren? Fordi det står også på Jesper Vann, og vi matcher ikke med han, for å si det sånn. Ja, vi har jo den der datamaskinen, det hadde jeg egentlig glemt. Skal vi se her, kan vi ta så... Finne et skrivebord, spisebord, der, pult. Prøv å ta noe billig ræl. Kan vi bare ta den inntil, eller? Ikke? Hvorfor ikke? Hva skjer hvis jeg gjør sånn da? Den kommer skikkelig langt unna. Vi brukte opp store deler av pengene våre på det her da. Det var ikke helt planen. Men det... Hva liksom meningen at jeg skal få brukt her da? Nei, greit. Da dropper vi den. Får vi brukt... Mener jeg at jeg brukte det bordet her? Går... Nei, det kanskje ikke sånn som I The Sims 4, vet du. Ja, vi prøver den der, og så går vi... Ja, I see! Setter vi den der? Kan jeg få flytte den her rundt, eller? Nei. Jeg tenkte egentlig på den her. Sånn. Kan du gå og spille litt? Oi, du kan faktisk spille The Sims 3. Cool! Cool, cool, cool. Får opp det sosiale. Retro lørdag med The Sims 2 som spiller The Sims 3. Kult. Det som å se på meg spille, vet du. Sitter med hår I en topp og sitter med sånne her bevegelser. Catchy musikk, da.
Sitter egentlig bare og lytter til denne, eller noe? Ja, da begynner det på nytt, så da kan vi spille et S6. Liv har fått nok entusiastene til å snakke om det med andre simmer, tror jeg. Du sto der. Herregud, du bråker. Spis lunsj. Du kan spise brødskive. Trenger ikke å spille mer nå. Men vet du hva, jeg tror kanskje at vi er nødt til å kjøpe et stafeli, altså, for vi har så sykt lite penger. Hobbyer. Det har vi ikke råd til en gang. Det er jo fint. Kan du resirkulere den der? Kan du løse kryssor? Åh, det er lenge siden jeg har gjort. Husker jeg alltid, når jeg var liten, så kjøpte vi alltid sånne der kryssorblad, og så satt jeg og løste det. Jeg husker ikke helt hva det het, men det var et eller annet med junior. Det synes jeg var kjempemorsomt. Det er en egen fin... Jeg får ikke lest det her uansett, altså. Men hun er sulten igjen. Hun har spist noe ferdig mat, da. Så må på do. Ta bad. Oi, det et steg nærmere å bli gammel. 26 dager bare. Åh, shit. Jeg begynner liksom å bli sånn stresset. Vi må begynne å komme oss ut og gjøre et eller annet. Nei, jo, han kom seg opp. Jeg trodde ikke Perf kom seg opp på grunn av at det var sånn nede. Det er så søtt når Perf ligger og sover i senga med Elive. Tom i bolla si igjen. Så kan du gå og fylle opp den. Hvem er du? Hva faen driver han her med? Driver han og sniker seg rundt? Skal han drive og gjøre et eller annet kødd med meg nå? I kill you! Altså, jeg vil på en måte at hun skal begynne å... Jeg skulle ikke ha gjort det der! Nå ble jeg ikke kvitt sånn igjen! Why? Kan jeg låse døra for... kun for de som bor her? For da tror jeg Perfer får lov til å komme inn og sånn. Stak opp igjen. Og så kan du gjøre rent. Nei! Nei, vet du hva? Jesper dør. Du ble hentet om en time. Jeg har ikke flørt med meg. Jeg ble for aldri kvitten. Da skal vi på jobb, så da gidder jeg ikke bry meg noe mer om han der akkurat nå. Det er enkelte folk som ikke klarer å skjønne når de skal gå. Jesper er en av de. Der kom det noen post. Jeg håper ikke det var noen regning. Men vet du hva? Elivet har blitt fremme til praktikant. Begynn å løpe æren for byråkraten i Sim City, så får du snart lov til å hente lunsj til ordføreren. Dårlig betaling, lang arbeidstid. Du må ha mye karisma for å komme deg opp og fremme politikken. Vi jobber nå 9-5. Greit. Oi, da ringer det. Hun der er kjæringa igjen. Slapp av litt, og så tror jeg kanskje at vi skal prøve å dra ut litt. Jeg ikke gidder å snakke med hun der. Kan du ikke ta deg en lur, da? Skal jeg på jobb i morgen, forresten? Det skal jeg jo ikke. Der, da kan vi
Transport. Skal vi dra ut? Pørrefyr skal ikke være med, nei. Drosja kommer snart. Kan du gå og tisse med hans? Hvor er vi skal dra? Spillehall, kunstmuseum. Det ikke noe sånn der... nå ser hun kan danse. Nei. Det ser det ikke ut som. Spillehallen kanskje da. Ja, det nok det beste av de stedene her. Tror jeg kanskje hun dro ut i undertøyet sitt. Så det skal bli spennende å se når vi kommer frem her nå. Det er et eller annet tull med den spillet her nå. For det er jo plutselig så bare blekka hele lyden ut, og så plutselig så bare kommer det igjen. Altså, jeg spiller jo på Windows 10, så det kan nok være noe med det å gjøre. At spillet kanskje er litt for gammelt for PC-en min. Og det er kanskje derfor at jeg har litt sånn småproblemer med grafikken her og sånn nå. At det er på en måte ikke laget for det spillet her. Ramyr! Hils på han, du. Ja, hun dro ut i pysjen, du. Du er nødt til å... Seriously, hun får ikke skiftet! Ja. Spør... Hva det du vil? Hva du bekymret for? Hvor mye penger har du? Hva jobber du med? Snakk. Henge sammen. Flørt. Jeg tror ikke det her går så veldig bra med han her, altså, men... Hva du vil? Prøv å følge lære på Mando og lære seg å hilse. Ja, men han der fyren ville jo ikke snakke med meg, da. Og hun begynner å føle seg dårlig. Hvordan kommer jeg meg hjem igjen? Hvor er lek med deg? Hva er det? Kult! Jeg husker broren min hadde en sånn der igjen, da vi var små. Som alle andre hadde. Jeg ringer til drosje, fordi nå det på tide å dra igjen. Hjem. Hun er stuptrøtt, og hun trenger å dusje, og ja. Og der legger det litt. Dra hjem. Du, hallo? Hva skjer her nå? Hva? Oi! Fredrik var en støgga, den skrekkelig onde heksa. Nå må jeg tenke litt, var det noen sånne overnaturlige pakke til, til Sims 2? Ja, det må jo ha vært det, for det jeg tenkte meg om, så sto det jo sånn der heksimisme og alt sånn tull. Smakløs sjarlatan. Jeg vet ikke hva det betyr. Jeg må google det. Ok, det som står her er, jeg skal bare få utsengt først, fremst egentlig. Jo, det som står her, en sjarlatan søker å bedra andre gjennom å gi seg selv, sitt arbeid, sin eiendom og så videre høyere verdi enn de egentlig har. Ordet kommer til norsk fra fransk sjarlatan, som ble brukt om selgere av medisiner som gjerne kunne gjøre sitt nærvær med musikk og lite friluftsunderholdningsopptrinn. Så basically så betyr det en svindler da. Men nå tror jeg kanskje at jeg avslutter den episoden her nå. Og da ses vi igjen i Retrolørdag neste lørdag. Ha det bra, og ha en riktig fin helg.